2020, det har vært et på alle måter annerledes og spesielt år, så også for Teater Ibsen. Men året, det startet for oss her i retten. I forestillingen Villanden, et rettsdrama, så tiltalte vi karakteren Gregers Værle for å ha medvirket til Hedvigs selvmord, subsidiært at han skal ha forlatt henne i hjelpeløs tilstand. Vi hadde både en mannlig og en kvinnelig versjon av hovedpersonen, og disse ble dømt relativt likt, men vi opplevde altså alt fra frifinnelse til 15 år i fengsel. Samtidig som vi turnerte med forestillingen Villanden, et rettsdrama, så spilte vi forestillingen Lek for livet i Skien. Dette var en dokumentarisk forestilling om, med og av den veldedige organisasjonen The Flying Seagull Project, som lager barneteater i flyktningeleire og i konfliktområder. Vi var klare til å ta imot 900 barn til denne forestillingen, da hele samfunnet helt plutselig stengte ned. Plutselig så var det her vi møttes, på internett. Samfunnet ble stengt ned, teatret ble stengt på ubestemt tid. Men vi bestemte oss for å holde jula i gang, så bare noen dager etter nedstengingen så gikk skuespillerne i Villanden i gang med å lage en koronaversjon av den forestillingen. Er tiltalte Gregers Værle til stede? Ja. Doktor Elling? Jeg er her, ja. Håkon Værle? Ja, jeg er her. Herr Ekdal? Ja. Hjalmar Ekdal? Ja. Gina Ekdal? Ja. Retten er satt. Og i løpet av månedene som fulgte etter nedstengingen, så streamet vi forestillingene 0 pluss 0 er lik 4, 4 begravelser og et bryllup, og forestillingen Ola, du lyver. Og vi oppdaget at det var stor interesse for digitalt teater. Men, heldigvis, teater er som kjent best på teater. Og allerede i mai, som et av de aller første teaterne i Norge, så kunne vi invitere publikum til teatret, nærmere bestemt hit, til Brekkeparken i Skien. I forestillingen Store skumle Moby Dick, så ble publikum plassert i hver sin båt, og de kunne på den måten følge Even, Talula og kapten Agab i deres jakt på den store hvite valen. I august så var vi tilbake igjen i Brekkeparken. Denne gangen så bygde vi rett og slett vår egen camp inne i skaven. Og her tok vi barna med inn i Robin Hoods verden. Oh yeah, alle frykter og bekymringer. Lys i meg, skogen gir deg alt du trenger. I oktober ble publikum invitert hit, til Suffløren. Skuespiller Hadle Reisæters smått sørgelige sufflør ble veldig godt mottatt av både publikum og presse, og det er en glede å kunne informere om at forestillingen Suffløren, den blir å se på Teater Ibsen også på nyåret. Men den virkelig store teatersnakkisen i 2020, det har vært og er forestillingen Og hjertet er en kommunefarga regnbue. Hvem skulle tro at en urpremiere basert på intervjuer med et 20-talls skiensborgere skulle få Aftenposten til å skrive «Reis til Skien». Et meget sterkt kunstnerisk team har laget en varm, morsom, men også tankevekkende forestilling som heldigvis blir å se også i januar og februar. Glasset med medisin, så den bare skrudde seg. I løpet av høsten produserte vi også forestillingen Hilde og Halvar, som skal ut med den kulturelle skolesekken. Vi stopper der! Hallo, hallo, vi stopper der! Akkurat nå så spiller vi årets siste forestilling, nemlig familieforestillingen Julies juleeventyr. Og det er en forestilling vi lager i samarbeid med Skien Kulturskole. Det er en forestilling som handler om å ta vare på den tiden man har, om å være snille med hverandre, og om å forvandle sine svakheter til sine styrker. Året 2020, det har vært et på alle måter spesielt og annerledes år. Og året vi går inn i, det kommer også til å skille seg ut. Men det blir bra, til slutt. På vegne av hele Teater Ibsen, så vil jeg takke for et spennende og innholdsrikt teaterår, og så vil jeg ønske dere alle en riktig
God jul.